Har du lyst til å... Oi, unnskyld. Unnskyld. Raja! Takk for den. Det jeg ville si... Du burde besøke disse stedene. Altså, det er jo en hel verden utenfor alle bøkene og kartene. Har du lyst? Palasset vakter bak hver dør. Hvem har vel sagt noe om en dør? Hva er det du gjør? Av og til, prinsesse. Av og til må du bare ta en sjanse. Hva skjedde der? Hva? Er dette? Et flyvende teppe. Stoler du på meg? Hva sa du nå? Stoler du på meg? Ja. La oss dele en drøm. Jeg vil vise deg verden. Som du skjønner, så er den mer enn det man lot deg se. Mens vi er underveis på mitt magiske teppe, skjønt du tror det vel neppe, vil noe helt utrolig skje. En helt ny jord. Det er fantastisk det du ser. Ingen forteller nå hvor du får gå, og tror du fantaserer. En annen jord som så svever jeg i skyene med deg. Svever jeg i skyene med deg. Et betagende sinn, ubeskrivelig herlig. Føles flukten og særlig når vi stiger høyt mot sky. At her og nå deler jeg jo drømmen min med deg. Et eventyr. Et eventyr. Et magisk ord. Et magisk ord. Og det betyr et helt nytt liv for deg og meg.